Variasjon er jo alltid veldig bra. Ha små urter, busker og træd. For variasjon gir jo et mikrohabitat for veldig mange. Og når det gjelder buskene, så gjelder det å tenke efter når man planterer dem, eller får noen av noen annen, at man har noen som blommer tidlig på våren, noen som blommer midt på sommeren, og noen som blommer på høsten. For buskene kan være veldig blomsterrike, og blommene inneholder nektar og lite pollen, og buskene er altså veldig viktig for pollinerende insekter. Og har man mange insekter, så innebærer det jo mye mat for fågler i sin tur. Så at da får man både mye insekter og mye fågler til sin trädgård og til naturen rundt omkring. Og om du tenker på en buske, nå sitter vi jo midt i høgsommeren, og nå har jo disse buskene blommet over. Men de er samtidig tete, og det gjør jo at man får sånne, hva kaller man det, vindskyddede rum, der man dels som menneske mår veldig bra av at det ikke blåser. Og så er det jo veldig bra, for at hver år så ser jeg jo at det er fågler som bygger bo der. Så i denne hekken her bakom kolkvitsen her, så har det vært nå ringduva, og det har vært koltrast. Det er inga ovanliga fåglar, men det är väldigt härligt att ha dem så nära. Det är inte bara det sällsynta långt borta som är viktigt, men också det nära. Så variation i buskar, blomstring vid olika tidspunkter, och det att man både har låga örter, kanske några markkrypar under buskarna och några träd, det gör variation. Och det är det vi ska pröva att ha i våra trädgårdar. Og da blir det mest biologisk mangfold.